sometimes you gotta stay in. And you know where I live. Yeah, you know what we is. Sometimes you gotta stay in. Welcome to my house. Baby, take control now. We can't even slow down. We don't have to go out. Wow! Hjertelig velkommen tilbake til den magiske øya. Mitt navn er Norvin, og da vi avsluttet for episode, så hadde jeg tatt og laget det huset her, pluss til taket her. Men jeg hadde ikke fylt inn taket, jeg hadde ikke fylt inn veggene, heller ikke glossene, eller de minste detaljene på den nederste delen av huset. Det har jeg gjort nå off-cam. Nå blir det selvfølgelig natta, perfekt når jeg akkurat skal ta og begynne å filme inn de videoene her. Men jeg kan ta kjapt enkelt og vise dere, sånn skjer det på utsida og på siden. Enkelt og greit, det er ikke noe vanskelig greier det her. Innsida ser sånn her ut, trappa opp her, her må man faktisk hoppe, hvis ikke så blir det kjempestygt og skjenes fra utenfor glasset. Og her er senga for å svømme med solnedgangen og har en 360 graders visning på alle sidene. Så jeg har en til farmen, jeg har en mot havet og sjøen eller pakka der, jeg har en bortover der, og jeg har en mot solnedgangen og soloppgangen og månenedgangen og hele greia der. Så jeg tror vi skal bare legge oss, for i dag så skal vi ta og legge vei. Vi skal ta og sjekke objektivtavla på hva vi trenger å gjøre, så vi kan bare ta og stikke dit og gjøre det nå. Ok, så den magiske øya utfordringen står det 1. Bygg et hus, det har vi gjort nå, så den kan vi bare krysse av. Finne monta. Vi har funnet diamanter, men ikke sånn legit. Vi fant dem bare i hula. Lag 3 kullblokker, der har jeg ikke gjort det nå. Finn hemmelig butikk, der har jeg ikke gjort. Lag full... Nei. Lag underskjøpbase, fullfør achievement-lista. Og det har jeg ikke gjort. Så, i alle fall, jeg sakte meg sikkert, så kommer jeg meg... Så har jeg litt fremgang. Det jeg skal ta og gjøre nå er å lage en bitteliten vei. Så jeg bare tok og gravde til deg gressblokken her, så jeg vet hvor liksom midten hvor det her skal være. Jeg tenker egentlig å sette opp en fontene her egentlig, men hvis jeg setter opp en stor fontene, så blir det huset kanskje litt liten. Jeg er litt usikker på hvordan det blir, men for nå så setter jeg opp bare en enkel og grei vei. Men her står jo selvfølgelig midt i veia. Jeg må flytte denne farmen her av griser, næsland og kua, søvvann og kyllingene eller pakka. Jeg må virkelig ta og fjerne dem, for de kan ikke ta og... De kan ikke stå her, rett og slett. Skal vi se. Ja, sant, jeg hadde selvfølgelig sånn på pumpkins. De hadde jo selvfølgelig grodd akkurat her. Det er jo kjempebra. Jeg er ikke så veldig flink til å harveste farmen her også. Jeg var aldri i starten, men nå så har jeg ikke vært det. Men supert, da fikk jeg i alle fall gresskar. Da kan jeg ta og sette en oppå her. Så ja, sånn der. Supert, da fikk jeg tatt og replikert det som jeg fant. Så det er strålende. Ok, dere pigs, dere, jeg har ikke gullet dere, jeg har ikke epler. Kuene, dere skal få lov til å lage masse kuebabyer og hele pakka. Skal vi se, du, kom igjen da. Der ja, supert. Ok, sammen med dere søva, dere skal få lov til å gi meg masse ull i fremtiden. Og så har vi selvfølgelig dere kyllinger, sånn at jeg skal lage kyllingmaskin av. Så det blir kjempebra. Der. Ja. Enkelt og greit. Det er det. Så da bare fortsetter jeg sånn som jeg gjorde sist gang med å lage en liten innhemning her også. Som skal få lov til å gå bortover her. Så sånn som jeg gjør akkurat her nå, så får jeg enkelt og greit ta det og transportert de her grisene her over på andre siden. Jeg skulle gjerne ha med en gullerot, men jeg har ikke det. Så det blir litt vanskelig, så jeg må bare ta og dytte dem bortover hvis de ikke ønsker å gå frivillig. Men jeg tror sterkt på at grisene ikke ønsker å gå frivillig. Så etter hvert som jeg begynner å komme nærmere, så tar jeg bare og stenger av her. Og så tar jeg og fjerner det, og så kommer det til å gå helt. Helt der med borti der. Så det er sånn at det tar lang tid, det tror jeg altså, det tror jeg. Og da er du på plass, da tar jeg bare å stenge dere, og så må jeg ta ned det her. Men supert, da fikk jeg i alle fall flytte dem en lenge vekk, så da kan jeg ta og lage veien. Som skal gå fra huset og bort her, og så skal jeg sikkert gå borti her. Det kommer til å komme veldig masse andre hus her, kjappere enn zonen, det skal jeg i alle fall klare. Altså, det her er en ganske enkel og grei byggestil, så jeg kan bare ta og videreforbindre det. Og ta det til et nytt steg eller et nytt nivå. Så neste gang så kan jeg kanskje ta og lage et fyrtårn eller et tårn som skal stå sikkert oppe her i plass. Det har vært så kult å komme med et svært tårn her sånn. Satte jeg bare markeret der, så jeg husker på det. Det har vært så kult. Samtidig så kan jeg jo overhovedet ikke ha farmen her med alt det her. Dette må bare flyttes langt unna, men det må jeg ta og gjøre en annen gang. Men da har jeg i alle fall fått en inngang her, så jeg har fin inngang bort hit, så det kan gå litt på skrått, og så går det dit. Og siden jeg er den fattige personen her på den magiske øya, er jeg overhovedet ikke noe rik i det hele tatt, så skal jeg bare ta med og lage meg en saks, enkelt og greit.
skal jeg ta og hente kanskje en stack eller to med cobblestone. Og så kjører vi. Som sagt så er ikke jeg veldig rik på det magiske øya, så jeg skal lære dere et enkelt design på hvordan dere kan lage en enkel vei, så det blir litt sånn medieval-ish stil, sånn som jeg har her. Nå ser jeg allerede at denne blokkombinasjonen her er jo for så vidt helt greit lik, men med litt annet feil også, men det går helt fint. Så det dere gjør er å bare lage noen helt tilfeldige hull frem og tilbake. Det skal ikke være noen sånn super komplisert eller avanserte greier. Bare ta og lage noen forskjellige hull frem og tilbake, sånn som jeg viser akkurat nå. Og så har dere egentlig for så vidt bare tatt oss og laget designet. Enkelt og rett, det er ikke noe vanskeligere. Det trenger overhovedet ikke å være vanskelig for å få et design som ser ganske kult ut. Ta bare og putt ut litt grass her og der, så det ser ut som en liten vei som er litt nedgrodd, for å si det sånn. Kanskje en sti kan det være, kanskje kalle det. Nå hadde jo den magiske øya-filmappa her, den hadde jo også sånne her som heter ferns, litt sånne små, små trær, som ser faktisk ekstremt bra ut når du tar og lager veier og sånn. Det som kunne ha toppet seg her var egentlig vært noe podsol. Det er en sånn type blokk i Minecraft, men det vet ikke jeg om det har her, eller om det går an til å lage. Kanskje jeg kan ta og gjøre og lage noe sånne. Det kan være fungere det også. Det skal ikke være vanskelig, som sagt, på å lage en grei, fin vei. Det kan være helt fint. Sånn det kan sikkert skje. Det ser helt kutt ut. Jeg kan ikke klage egentlig på at det ser dårlig ut. Men en ting dere må passe på, det er at det ikke blir for masse av blokk eller av denne veien her. Ikke overdrive det. Kanskje jeg overdriver det bittert andre, men jeg tror det i alle fall funker, for jeg synes det ser helt kutt ut, selv om det ser kanskje litt nedgrodd ut. Det jeg faktisk også kan gjøre bare på siden, sånn som dere også kan gjøre hvis dere ønsker å gjenskape en sånn her vei. Jeg har fått satt opp en liten gjerde, det gjør dere enkelt og greit ved å gjøre det samme som jeg gjorde på den farmen som dere skulle kjøre. Den der var helt tett, det kommer ikke den her til å være. Jeg tar bare og putter inn noen enkelte blokker her nå, frem og tilbake, sånn at du får en enkel og grei gjerde her, men det blir ganske, det ser ikke så veldig bra ut egentlig når det er så tett og sånt. Så det samme som jeg gjør på den trefarmen min på zoen, er jo å putte ned en cobblestone, en vanlig fence, og så putter jeg et lys oppe der, eller en torch. Det kan jeg også enkelt gjøre her. Fungerer fjell med denne stilen her også, som det sikkert kan skje. Og det er en veldig, veldig enkel løsning på å lyse opp veien deres. Og spør du meg, i alle fall fra vinkelen her, så ser det greit ut, men det ser utrolig tilfeldig og misplassert ut. Det ser ekstremt rotet ut. Det ser helt forferdelig egentlig, men det fungerer, det verste jeg synes er i hvert fall da. Men herregud, det ser jo helt katastrofe ut. Men om jeg fikste opp det her eller ikke, om jeg kommer til å sette ut en annen blokk i stedet for den der veien der, det kan godt være samt å gjøre i fremtiden, men akkurat nå så er jeg veldig fornøyd med designet som jeg har her. Jeg håper virkelig at dere er det også, og at jeg ga i hvert fall litt av en inspirasjon. Så hvis du likte videoen, har vært kjempegodt om dere kunne ha klikket igjen en tommel opp, gjerne og kommentere, så gjerne og abonner og ta gjerne. Og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en riktig fin dag videre. Ok? Ha det bra!